Mitt navn Jens Klørsen. Jeg teamleder for den norske Norges Røde Kors sin klinikk som vi bruker her nede for å hjelpe Zimbabwe Røde Kors å møte denne kolerakrisen. I started to feel some stomach complaints. And when I woke up, it was Thursday morning. Then I started going in and out the toilet. So by say about 11 o'clock, I counted that I had almost about 15 stools. Then I started now to suspect that I should have caught cholera. Vi støtter Zimbabwe Røde Kors og helsemyndighetene slik at de får kapasitet til å møte denne krisen. Og vi måtte da splitte opp vår ene klinikk og spre den utover over en hel provins. Så vi har brukt våre telt og plassert dem og sånn som her, hvor vi har et telt som støtter en offisiell klinikk, da, slik at de får økt sin kapasitet. Behovene er mange og overveldende. Først og fremst er det behov for å kunne behandle, ha kapasitet til å behandle mange pasienter. Det er tusenvis av pasienter her, og behovene kommer til å vare langt inn i fremtiden. Men samtidig er det et stort behov for å fortelle folket hvordan de skal forholde seg til kolera. Hva de må gjøre for å unngå å få kolera. Det er et stort arbeid. I tillegg til dette med kolera så har vi HIV-AIDS-problematikk som har vært her lenge og som er et problem som kommer til å vare inn i fremtiden også. Vi har et sultproblematikk. 80% av befolkningen har ikke nok mat, så de må ha mat. Og i tillegg, nå har regnsesongen startet, og da kommer malariaen også. Så her er behovene enorme i overskuelig fremtid.